Kan du ta av den kapsen, man ser nesten ikke trynet ditt? Ja, se på håret mitt da. Nei, jeg tullet, det ikke noe galt med det håret. Dere må huske å gå innom Instagramen min, for der har jeg en konkurranse hvor du kan vinne et gavekort på 6000 norske kroner. Så hvis du ikke har lyst til å vinne det, så har du noe galt med deg. Du går inn på Instagramen min, det står i infoboksen på Instagramen min, og så meld deg på. Ansiktet har dere ikke sett på hvert fall et år. Så, du, hvis du sitter og kødder med sånne lyder, så blir det ikke bra, vet du. Lyder? Så i dag så skal vi ha en junkyard swap. Så han har valgt ut klær til meg, og jeg har valgt ut klær til han. Vi skal liksom, jeg vet ikke hva han velger ut av klær. Ser jeg på han? Neida, jeg tuller. Tuller, du ser bedre ut nå. Vi har en svær pakke med klær. Så videoen er i samarbeid med junkyard. Dere vet greia, hvis ikke så er det i hvert fall ny her. Jeg har i hvert fall valgt ut klær til han, som jeg vil at han skal gå i. Og han har, jeg vet ikke hva han har gjort. Hva har du gjort? Jeg har bare tatt noe. Ja, bare tatt noe. Bare åpne han. Vi gjør det sånn at du bare åpner opp, du, det du får. Så kommer sånn try-on av han. Så han har fått et par flere antrekk enn det jeg har fått. Fordi jeg tenkte at egentlig så skulle det være mest morsomt om han fikk en ny stil. Fordi, se på han. Første du kan åpne er den her. Åja, hva var det for noe? Var det, hva faen er det der? Eller var det, den var dope. Det her er sånn typisk din stil, jo. Ja, nei, jeg vet ikke. Vis den fram, da. Det er en genser fra, nei, en t-skjorte fra, hva er det, Marke? Organic på. Ja, det er... Ja, ja. Hva var en t-skjorte av en eller annen dude som skater? Jeg synes den var fett. Synes ikke du? Jo, sikkert. Her. Ok, jentebukse. Her er fra Sweet Skateboard. En utebukse. Tror du jeg leker, eller? Ja, det var litt. Ja, nei, jeg vet ikke. Det er en Sweet Loose Jeans. Og da tenkte jeg sånn at det... Jeg elsker noen gutter å ha på sånn her. Og så bretter de buksa nederst. Du skal gå med den, hvis ikke så blir jeg sinnet. Og så har jeg kjøpt dette. Belte? Ja, et belte. Den har jeg faktisk i skogen. Ja, men da har du til da. Det er et sånn klippebelte, sånn... Det passer bra med buksene hvis jeg forsvarer i livet, for den fyder bra, sa. Og så har jeg et par... Sokker. Se på disse! Det er favorittsokkermerket mitt. Hva er det du ler av? Det er dritfett. Ok, da får du finne det du og et antrekk du har kjøpt til meg da. Nei, jeg husker ikke. Jo, den her kjøpte jeg. Den var en dyr ord faktisk. Åh, ja, så har jeg brukt penger dine nå. Nei. Han sier bare kjøpte den, eller plukket ut denne. Den her hadde jeg faktisk ikke fra før da, så da gjorde du noen ordet. Se på den. Det var bra, Sivar. Hvor flink. Har du valgt ut den? Ja. Vil du egentlig ha den selv? Nei. Sivar har valgt også ut den capsen her. Fra Fila. Du ler, da. Jeg bare tok med blant den. Den er jo ikke støgg, den, da. Ålet, ålet. Men det er de buksene her fra Junkyards eget merke, som jeg faktisk har fra før. Men det er ålet med tipper, for jeg liker det veldig godt. Takk skal du ha. Jeg brukte jo alle pengene mine på, så... Det var ålet. Flink. Den. En sossebukse. Nei, sossebukse, det er skatebukse. Hæ? Ja, ja. Det lukter litt fisk, da. Ja, det lukter jævlig fisk av de der. Å fy, det lukter skikkelig fisk av den også. Men det her er mine favorittbukser fra Dickies, som jeg har i svart. Ja, sikkert bra. Nei, og så... Du, ikke snapping nå, nå slutter du med de damene dine. Denne, hva er det jeg tror? Vet ikke. Det er en... Det er en genser. Det er en crew neck fra Urban Classic. Ja. Ja. Synes du ikke noe om den, eller? Jo, det er jo akkurat som de andre. Og så... Den t-skjorte. Det er en genser. Det er en genser fra The North Face. Som jeg tenkte var kul å ha enten bare sånn, eller t-skjorte da. Aha, sånn stil, ja. Den her. Jeg vet jo kanskje ikke å bli like amazed av fargen, men... Hvilken farge er det da? Blå. Ja. Den synes jeg var kul, for det er inn med striper på t-skjorter. Og den så litt sånn fet ut. Den tenkte jeg at du kunne ha en genser under da. Der står det Sweet Skateboard, den er fra Sweet Skateboard. Ja, da er det min tur igjen da, eller? Åja, det var den. Tror du det? Da har Siva vært ut denne hos meg. Det er en sånn tracksuit-bukse. Hallo, jeg har ikke den heller. Flink der, ja. Som har Fila nedover her. Han sier bare veldig glad i Fila, virker det sånn. Ja, ja, ja. Bare en sånn vanlig tracksuit-bukse, joggebukse-ting. Var det den som passet til? Sikkert fra en sånn greier du går. T-skjorte fra Diesel? Hei, Ivar. Hva er det for? Det er dritdurt. Har jeg kjøpt den? Nei. Du har ikke kjøpt den. Jo, du har det. Men se for sånn, den er dritkul jo. Se på den, det ser ut som at jeg kjører Ferrari. Så har den sånn cutout her. Og bak så er det noe sånn...
greie man kan. Den var dritkul, da. Jeg valgte den, jo. Den var jo kul, se på den, da. Ja. Da det din tur, da. Da det denne buksa her. Skulle ikke bare være tre, egentlig. Svart buksa, tenker jeg, faktisk. Så... Den fra Cheap Monday. Mm? Nei, fra... Ah. Cheap Monday. Korte, vanlige bukser. Her noen typisk dye, Steve. Det bak, altså. Hæ? Nei. Jo, det på ryggen. Du synes ikke noen, du, eller? Jo, jeg bare... Den svart her, den fra Sweet Skateboard. Og så har den sånn her på ryggen. Jeg synes den kul. Det gutte-t-skjorte, så ikke... Ja, den fin, meg. Men... Men... Er ikke det sånn... Mener du Pride-greier? Ja. Det regnbue. Ja. Regnbuen ble laget lenge før det ble en greie, så slapp jeg litt opp. Den da. Så må du vise den bak også da. Det foran, og det bak. Den fra Vans. Vi leker ikke. Ikke TikTok nå! Som normal. Jeg vet ikke. Ja, fint. Siste du har valgt til meg da. Det håper jeg. Nei, men det på den da. En jumpsuit fra Shock Adidas. Den ser sånn ut. Og så... Hva bruker du der til egentlig? Ha den på meg. Ah. Den var veldig fin. Jeg har faktisk kikket på den selv. Det er utrolig at du visste at jeg ville ha den. Ok, da har vi siste antrekk. Er det klar? Vi starter med den. Jaha, hva er det for noe fra? Jaha, bukse. Det er, den er fra Chinai Sweet Skateboard. Nei, da er det ikke den jeg har på meg. Hei, den ser sånn ut. Fin. Så har vi denne. Fliskanser da. Ja, liker du ikke det? Ikke egentlig, men... Åh, den er jo kul. Det er sånn gutter går med. Nei. Den er sånn stil. Jo. Jeg har aldri sett noen god med. Nei, men da har guttene dine dårlig smak. Ja, vi er fra Rea. Hva tror du? Ok, jeg har en ting til. Ring. Det er for antrekken sin skyld. Du trenger ikke å bruke den hvis ikke du vil bruke den. Nei, den var fin den. Og så er vi siste. Den ligger oppe i buksen her. Du smiler deg kjærestegave. Sånn smykke. Ut av en sweet skateboard på. To, det kommer to. Jeg tror jeg mener at man skal egentlig bruke begge, men kanskje vi har den boksen. Så nå så skal vi ut og finne klærne. Og det her var egentlig det vi hadde for denne junkyard swappen. Altså Ivar gjorde det egentlig ganske greit. Gir en 8 av 10. Hva gir du meg? 7. Tusen takk for at dere har sett på denne videoen. Og hvis dere synes at Ivar er dritsjekk, ikke skriv det. Jeg bryr meg ikke. Og så for det andre så følg han på Instagram. Hansi03. Ja, det står jo her. Ser du ikke det? Det står akkurat der. Hæ? Det står jo der. Ja. Tusen takk for å stå på videoen. Gi en thumbs up hvis dere vil ha mer videoer av Hans Ivar og sånn her. Og så snakkes vi i min neste video. Hva må man gjøre for å bli en del av Olsenbanden? Abonnere. Og skru på notifications. Supert. Ha det!